Ja, kjære alle sammen, vi vil gjerne få lov til å si tusen takk. Det betyr mye for oss å motta denne prisen. Først så vil jeg bare få lov til å takke dere som har rammet inn denne utdelingen. Rikke for diktet ditt, og Dagfrid og Carly for sangen deres. Det gjorde et dypt inntrykk. Og så var Finn og Erik, dere var også flinke. Vi synes det utrolig hyggelig å få en sånn pris som dette, og særlig at vi får den fra Ærlig Oslo og Ærlig Selgere. Fordi at vi synes det fint å stå sammen med dere, om, med det dere prøver å få til. Og så tenker jeg også, vi kanskje, at dette er egentlig ikke en pris bare i, altså som leder seg på juryens begrunnelse. Men jeg tenker at dette er mer en pris som viser veien videre for oss. Og derfor så skal vi ta denne med oss, og jeg synes det er veldig fint at vi får den muligheten til å ha med oss også det innspillet fra dere om hva det er som er viktig, og hvordan vi kan få til å skape et bedre og rausere og mer inkluderende, involverende samfunn. Så tusen takk for prisen. Vi setter kjempepris på det. Og, jeg vil også gjerne bare si at det er veldig spesielt for oss å stå her i dag, spesielt siden prisen kommer på høyre. Det betyr ekstra mye for oss, og jeg vil gjerne takke for det. Og så vil jeg jo si at vi hadde et utrolig hyggelig møte med mange av dere på Skøyken i høst. Og det er fremdeles en opplevelse som sitter dypt i oss, og som vi tar med oss. Så tusen takk for det. Da sier vi bare takk for i dag.